Jeg heter Preben. Jeg kommer fra Kristiansand. Og ja, 31 år gammel. Jeg jobber på sykehuset på akuttmottaket som sykepleier. Jeg så på det som en unik sjanse som ikke jeg ville la gå fra meg. Og virket som en skikkelig bra produksjon og en bra mulighet for meg som sanger. Og, ja. Jeg har jo holdt på med musikk veldig lenge, hatt det som en hobby, men jeg har jo lyst til å gjøre noe mer enn bare synge i brylluper og begravelser. Så ja, det betyr veldig mye for meg. Hallo. Hei, hei. Så det. Velkommen. Takk for det. Takk for det. Ja, hvem er du? Nei, jeg heter Preben, og 31 år fra Kristiansand. Ja, så fint. Og du har meldt deg på XS-stemmen. Yes. Jeg ser på det som en kjempemulighet for å gjøre noe mer med musikken enn bare som en hobby. Da. Ja. Ja, så fint. Øystein? Ja, og du kan godt stille deg litt nærmere på det rosa merket. Ja. Og så må du si hva du skal synge. Du, jeg skal synge en sang som heter «I can't make you love me». Ja, den er veldig fin. Så får prøve den. Vær så god. Takk. Turn down the lights, turn down the bed, turn down these voices inside my head. Lay down with me, tell me no lies, just hold me close. Don't patronize, don't patronize me, 'cause I can't make you love me if you don't. You can't make your heart feel something it won't. Here in the dark, in these final hours, I will lay down my heart and I'll feel the power, but you won't. No, you won't. Ja. Wow. Wow. Hva synes du, Gunnar? Jeg synes jo at helt fra du kom inn døra og til du helt fra du kom inn, rolig og fin. Når du sang, var du rolig og fin. God kontroll. Og du, ja, bra stemme. Og, ja, jeg er veldig fornøyd. Så takk. Tusen takk. Det var sinnssykt nydelig å høre på. Du har sånn rolig som man bare kan sitte og slappe av, for man vet at det går bra, liksom. Veldig fint. Takk. Tusen takk. Ja, når du kom til refrenget, så der fikk jeg frysninger. Da kjente jeg det på ryggen, altså. Ja. Så det var veldig bra levert. Utrolig solid. Så bra. Ja. Hva syns du om... Ikke vært tilbakemelding av det? Nei, det er jeg veldig fornøyd med, og utrolig takknemlig for så gode tilbakemeldinger. Ja, hva betyr det for deg? Nei, å få høre noe sånn fra disse dommerne er jo helt topp. Ja, ja. Veldig glad. Kan du ikke bli bedre? Nei. Nei. Da må du ha tusen takk. Selv takk. Så masse takk. Lykke til. Takk for det. Takk for det. Det er spennende. Ja. Takk skal du ha. Lykke til. Hallo. Takk for det. Ja, det. Takk for at du kom. Nei, jeg kjente jo pumpa og gikk jo greit når man kom inn i rommet her. Men nei, jeg følte det gikk greit, altså. Nei, det var jo helt supre tilbakemeldinger. Jeg kunne jo ikke håpe på mer, så jeg var veldig glad for det. Jeg følte det gikk greit. Jeg fikk sunge som jeg skulle uten å rote meg bort, så ja, fornøyd.